Folkeblad er en lokalavis som holder til i Nordheimsund. Dekningsområdet vårt er Kvam og Jondal. Vi har ca. 5200 abonnenter og kommer ut to ganger i veka, tirsdag og fredag. Vi er en gammel avis. Vi var grunnlagt i 1873 og er en privateid avis, ikke eid av konsern. Det er en familieavis egentlig, som har, jeg har overtatt etter far min, som igjen har overtatt etter far sin. Vi er jo veldig få her på huset, men det er det som gjør det så gøy, fordi at vi blir jo veldig nærme hverandre, og har jo vår form for humor, som er både mørk og dyster, men veldig morsom, synes jeg da. Det er en veldig kul arbeidsplass å jobbe, og det er veldig kule folk. Tidligere så var det jo en partiavis, en venstreavis, den partitilknytningen ble jo avsluttet for mange år siden, så, eller for lenge siden. Så det er mye lenger, nå er det jo en fri, uavhengig avis. Nå lager jeg en artikkel om installasjon av AMS-målere. Så for å slippe å plage andre kunder, så tok vi det hjemme hos meg. Enkelt å avklare. Hva sa du? Ja, enkelt å avklare når så mange parter skal involvere. Ja, da slipper vi å plage gamle damer som er redd for jeg er skummel og høy og mørk. Sikkert hørt og stygt om meg også. Eventuelt at en bytter tidsrom. Ja. Målet til HF er å dekke Kvam og Jondal på en best mulig måte innenfor de rammene som Vær Varsom-plakaten gir oss. Og så er det selvsagt å selge mest mulig aviser, for vi er nå en business også, i tillegg til en redaksjonell aktivitet. Hei! Hei, Bøling. Nei, jeg hadde litt glemt å ha sagt det. Som vanlig. Han var ikke helt lekkere, så var jeg ikke å gå inn her. Nei, da. Det er ikke vei. Mange vil absolutt ikke hevde at vi er særlig koselige. Hvis du blar gjennom avisene og teller opp hvor mye det er av tradisjonelt kosestoff med basarer og bingoer og konserter og korps og blide unger, så jeg tror den prosentandelen er veldig høy. Men folk har en tendens til å ikke merke seg så mye med det. De henger seg mer opp i de få sakene som har mer kontrovers i seg og kanskje konflikter i seg. Vi får kanskje da på oss et stempel for å være negative når man tar tak i sånt. Det er jeg djupt uenig i. Jeg begynte som sommervikar i HF i år 2000, tror jeg. Og fikk fast jobb i 2002. Og arbeidet da som journalist fram til 2013. Da gikk jeg over og i redaktørstillingen, og den har jeg hatt senere. Jeg tror jo at for eksempel papiravis vil etter hvert forsvinne. Men det betyr jo ikke at det ikke er marked for lokale nyheter. Det spørsmålet er jo bare hva plattformen skal være på, om det er papir eller om det er på mobilen eller hvor det måtte være. Det er jo en del problemstillinger i forhold til å klare å skaffe inntekter. Det viser seg jo at folk er villige til å betale for nyheter og aviser på nett, men det er ikke fullt så lett å få folk til å annonsere. Der har vi store konkurrenter som Facebook og andre, Google og alle disse her, som støvsuger markedet, så det heter.
Mitt navn Sigvard Svein Bjørnsson. Jeg sjefredaktør og administrerende direktør I Bergensavisen. Og det har vært siden mai 2016. Lokalavisen I Norge og de selvstendige lokalavisene har klart seg veldig godt. Opplagsmessig så det veldig stabilt opplag. Utfordringen jo at det å gå for å trykke en avis, selge annonser I den trykte avisen, skrive artikler igjen og distribuere den ut, det gjør man via post eller egen distribusjon, det kan et lokalt eierskap uten problemer håndtere. Så vidt jeg vet så trykkes HF I Bergen I Schibsted trykk, samme trykkeri som vi bruker for så vidt, og samme trykkeri som Bergens Tidende bruker. Men når man skal lage nettløsninger så det en helt annen industriell logikk på en måte som kommer inn. Man har innloggingsløsninger som skal være lette å bruke og nettløsninger som skal være funksjonelle for brukeren, de skal se pene ut og så videre og så videre. Og det veldig vanskelig for en liten organisasjon å klare. En liten organisasjon med fåtal mennesker og kanskje begrenset kompetanse på disse tingene. Selv for en avis som Bergens Tidende, som Vestlandets store avis, så jo det vanskelig å få til. Så utfordringen at all funksjonaliteten, hvis man ser det I en papiravis, den ikke bare å flytte over på nettet. Det en mye mer vanskelig operasjon. Og det kanskje den største utfordringen som disse lokalavisene står overfor. Hvordan skal man på en måte flytte den relasjonen, den tette relasjonen mellom leserne som eksisterer takket være en fysisk, håndgripelig papiravis, over I en digital setting. Det ingen enkel øvelse. Begynner på jobb 8:30, så sitter jeg nå stort sett på kontoret og skriver og blar gjennom dokument og søker litt på internett og sånn. Og så jeg kanskje ute på noen oppdrag, enten det alt fra kulturminneplan eller herredsstyremøte til diverse andre arrangement, skolebesøk og litt sånn forskjellig. Også hver mandag og hver torsdag så har vi avisdag, så da skal vi sende aviser til trykking. Så da det ofte litt høyere tempo da enn andre dager. Så har vi redaksjonsmøte hver mandag og torsdag når aviser sendt, da går det. Det vel I korte trekk det. Jeg ble så fascinert av alle disse økenavna på HF, altså skårelappen, sponen og alle de andre. Det er jo egentlig ganske vakkert, og det sier litt om hvor den avisen, lokalavisen, står I lokalsamfunn som Øssese og Nordheimsund og Kvam og så videre. Nei, jeg jo grafisk designer her hos Hordaland Folkeblad. Det vil si at det jeg som brekker aviser, hvilket vil si at jeg designer aviser. Og så lager jeg jo dette magasinet da, som heter Bygda Langs. Der jeg som har lagd layout og alt sammen, og alle annonsene. Og så jeg også ute og selger annonser til kundene, og med på å lage nye konsepter til annonsesiden. Det jo noe med det å føle at jeg jobber på en plass som har en betydning for lokalsamfunnet, da. Uten å være for pompøs av noe. Men det jo det. Samfunnsoppdraget og vaktbisj og den biten der.
Vi har jo mye, mye større redaksjon, mange flere folk. Og så, jeg tror og vi dekker et mye større område, mange, mange flere folk i nedslagsfeltet. Det er mye flere hendelser. Jeg tror i HF så må man være mer og mindre lokalaviser, mye mer kreative på å finne fram ting. Jeg tror kanskje man også har dypere og mer dyptgående inn kunnskap om hvordan lokalsamfunn og de ulike bygdesamfunnene er. Og så er man mye tettere på. Det er jo det, det må man forstå. At det skriver man i en lokalavis, så må man jo bare tenke seg om hvem som leser det. Det kan jo være naboen. Noen du møter hver dag, hele tiden. Sånn er det ikke i BA. Vi er en stor by. Jeg er annonseansvarlig i HF. Så jeg organiserer annonsene, hva annonser skal inn og ut og litt sånn forskjellig. Det er jo en kabal. Vi kommer tettere på, vi kjenner mange av dem vi forholder oss til i hverdagen. Hvis på en større avis på en type annonseavdeling, da, så forholder du deg sikkert mer til folk som du ikke har noen relasjoner til eller kjenner. Foreløpig så går det bra. Vi klarer oss godt. Vi har noe med 6 tilsette her. En redaktør og 2 journalister og meg som daglig leder. Og så har vi en grafisk designer og en som sitter og jobber med annonser.